Og av de gjestespill vi har her, så har vi besøk fra Fredrikstad, fra suksessrevyen Katta ut av sekken, som er en samling av perler fra revyens gullalder. Og den dere skal møte nå, det er tre mann i en båt. Ja, det var denne ulykken ute i fjorden i forrige uke. Tre mann i en båt. Kan du få vitne inn? Var det de som ropte på meg? Ja, vent til de blir spurt, da. Bevar meg vel for en tone, da. Deres fulle navn? Jens Christian August Adler. Alder? Nei, Adler. Jeg sa alder. Ja, men det må du ikke si. Det er galt. Det er Adler. A-D-L-E-R. Jeg spør om hvor gammel de er. Å, en misforståelse, altså. Jeg skal si, jeg blir... Jeg spør ikke om hva de blir, men hva de er. Å, at dere misforstår det. Skredder. Jeg vil vite hvor gammel de er. Å, en misforståelse igjen, jeg skal si. Ja, jeg er 54 annen juledag klokken 13. De er sikre på det, da. Ja, sikker og sikker. Jeg har det bare fra min mor. Jeg var nemlig så liten den gangen. Ja, takk. Det greier seg. Takk, takk. Ja, hvor er de skallen da? Var det mer? Det var litt tidlig, og jeg ville jo gjerne høre litt om den ulykken ute i fjorden. De var jo med på den. Nei, det var meg som ikke var med på den. Var de ikke med i båten? Jo, i båten jo, men ikke på ulykken. Det var de to andre, det. Hvor mange var dere i båten, da? Ja, først var det han som eide båten, og så var det han som ikke eide båten, og så var det meg. Det var altså tre i båten, da? Ja, ikke tre. Jeg mener selvfølgelig om det var tre mann i båten. Jo, på en måte så var det jo det, da. Og hva var hensikten med turen, da? Ja, det kan de sannelig spørre om. Jo, jeg husker forresten at han som eide båten sa at «Nu skal du ut og se til humren». Si meg, hadde dere noe drikken ombord? Å ja, en masse. Og hvor meget hadde dere drukket da ulykken skjedde da? Ja, cirka tre halvflasker. De var altså fulle da? Nei, de var tomme da. Si meg, hadde dere draft ombord? Om vi hadde dratt noen ombord? Nei, jeg spør om dere hadde draft ombord. Draft? Nei, dessverre, han kjenner jeg ikke. Vet de virkelig ikke hva et draft er? Et kart? Kart? Sånne grønne små eplekart? Nei, jeg mener et sjøkart slik som han seiler etter, da. Å ja, men vi seilte ikke. Vi hadde motorbåt. Å herregud, et sjøkart! Ja, når de sier det, så husker jeg at han som eide båten klaget at det var noen papir han hadde glemt hjemme, så... For han var... Engstelig for noen skjær som man ikke kunne finne. Ta det med ro, så jeg vil finne nok de skjærne når det blir litt lysere, så jeg. Og plutselig fant vi, jeg tenkte. Og hvor satt de da? Ja, til å begynne med satt jeg foran på hodet i båten. Og efterpå så satt jeg på skjæret. De ble altså slinget i land i dag? Ja, jeg gjorde ikke noe selv for å komme dit akkurat, men... Men de andre da? Og ja, nei, de skulle sett... Hvor flott de stupte ut til og svømte langt nedover i vannet. Og hva tenkte de da, da? Jeg tenkte at nå er det vel godt for å se til humren. Det falt dem ikke inn at det var en farlig situasjon, da. Å jo, visst var det farlig. Skjæret var jo så glatt, og jeg lo så fælt at jeg holdt på dette ute i flere ganger. Men de to andre, da, kom ikke de opp igjen? Jo, først kom han som eide båten, og så kom han som ikke eide båten. Ja, men forsøkte ikke å redde noen av dem, da? Jo, bare den ene. Så, hvorfor bare den ene? Jeg ble uvenner med den andre. Og hvorfor ble dere uvenner, da? Jo, han kom opp, og så vinket han. Skulle jeg bøye meg for å se hva det var? Og så grep han fatt i foten min, tenk, slasken. Og holdt på å dra meg ute i vann, og jeg som ikke kan svømme. Ja, og så da? Ja, så måtte jeg jo... Gjør noe, så jeg langet ut et spark, og var så heldig å treffe ham midt i fleisen. Ja, siden da? Ja, så sov ikke noe mer til han. Men så var det han som ikke eide båten, og han prøvde de altså å redde. Ja, det vil si han ropte noe.
Ja, hva ropte han da? Kast utro din skreddejævel, ropte han. Ja, kastet de noe ut da? Ja, selvfølgelig. Ja, hva kastet de da? En skrunøkkel. En skrunøkkel? Men hva i all verden skulle ha med en skrunøkkel etter da? Nei, kan de skjønne det? Ja, tok han imot dem da? Nei, han grep ikke efter den en gang. Enda jeg siktet så godt at jeg traff han midt i pannebrasken. Ja, og så da? Ja, så vi ikke noe mer til han. Ja, men ble det ikke svært lei dem da? Jo, selvfølgelig. Det var en fin skrunøkkel. Ja, de er arrestert for å medvirke til at to av deres beste venner omkom. To av mine beste venner har hørt noe sånt tøv. Det var to helt alminnelige bekjente som er i det hele tatt ikke noe som var... Hvordan er det å stå på scenen igjen med alle disse gullperlene fra hele revyhistorien? Ja, det er som jeg sier, en god ting kan ikke sies for ofte, så det er hyggelig å gjenta dem. Ja, og de blir ikke uaktuelle? Nei, jeg har ikke lagt merke til at de blir uaktuelle. Det sies at folk er så blasert nå for tiden, det skal så mye til at de ler, men det gjelder ikke i Fredrikstad. Nei, det gjelder slett ikke. De er kanskje, det er ikke fordi de er mindre blaserte. Men det er hyggelig å spille i Fredrikstad, og jeg synes ikke folk blir noe særlig, ler noe særlig mindre enn før. Nei, en god tekst er en god tekst uansett. Ja, det er det.